Rett bak meg så en hodeløs hulebjørn fra antageligvis fra Tsjekkia. Og ellers så det jo det meste rundt her da. Det en allosaurus-skalle bak der, det en mammotyrannus, det deler av en tyrannosaurus-skalle, det ja, en samling av rare ting jeg finner rundt omkring på museet som ikke på utstilling lenger, som jeg har lyst til å ta vare på. Dette her et blad jeg fant når jeg var med roverne på Svalbard i 1985, og det nå på kontoret her. Og det fortsatt like fint.